Norge har aldri vært et stort land for Dota. Vi har mange spillere, men i forhold til våre nordiske naboer virker vi nærmest usynlige i den internasjonale scenen. Sverige, Danmark og Finland har alltid ligget langt foran oss. Mens de har hatt mange spillere og personligheter på sine sider på Wikipedia, har Norges liste stått helt tom. Fram til nå. Taiga er Norges første profesjonelle spiller. Hvorfor valgte han, ulikt alle andre, å satse aktivt på en karriere som Dota-spiller? Gaming var en hobby for meg for veldig ganske lenge. Da jeg gikk inn i Dota med tanke på at jeg kunne bli på dette, siden jeg var veldig motivert og dedikert. Det var liksom, jeg visste at gaming kom til å bli en ting, altså på en måte sport. Jeg hadde denne tanken da jeg var sånn 12 eller noe. Og på en måte så hadde jeg peiling på at dette var det jeg ville gjøre, og bruke ungdomslivet mitt på. Men det er også veldig viktig å huske på at du må alltid ha en plan B i tilfelle du ryker så hardt ned at du ikke tror på at du kan bli på i spillet, sant? Men han trenger ikke å bruke sin plan B etter hans nylige resultater. Den største forandringen i hele mitt liv, det var vel gjennom Kuala Lumpur-kvalifiseringen, kunne jeg si. So everyone for a long time always talked about GH and Jerax when it comes to Earthspirit. We've seen it a lot actually over the last few months is Tiger on Earthspirit. And Tiger is great. There's no doubt about it. He plays this hero really well. To be honest, it's more about the movements that he's been making this game at least than about some flashy plays. Yeah, he did get a pick off here and there and team match, but he didn't do anything super flashy, but he did very smart moves, and that's what mattered in this game. Taiga har funnet mye suksess i Dota de siste ukene. Han har kvalifisert seg til både Kuala Lumpur-majoren og ESL Hamburg, sine 2 første lands. Men selv om Alliance er der han har funnet suksess, er det ikke hans første lag. Han spilte i fjor for organisasjonen SFT, og da under et annet navn. Grunnen til jeg byttet navn fra SD til Taiga var på grunn av liksom... jeg var da veldig ung da jeg hadde SD. For å være ærlig så hadde jeg sånn, på en måte... Jeg var forelsket i en jente i sånn 6. klasse eller noe sånt. Og så skrev hennes navn ned, og så kom navnet mitt, T står for meg, og sånn, S står for sånn Sunniva og sånn. Så jeg hadde liksom ikke tenkt på det så lenge, og jeg var liksom mer fokusert på Dota, så jeg vil bare forandre navnet mitt til Taiga, slik at jeg fokuserer på å spille med. Etter å ha spilt et år for Alliance og en stund for SFT før det, er det lett å tro at Taiga har spilt Dota lenge. Men hvor lenge har han egentlig spilt, og hvordan har han tatt skrittet inn i pro-scenen som ingen andre nordmenn har klart før han? Jeg har spilt Dota for 2,5 år, og jeg vet det er mange spillere som har på en måte spilt Dota for 5 og 7 år, som har ikke nått så langt som jeg har, men problemet da er at jeg satset veldig mye på Dota etter jeg sluttet på Horn. Så jeg brukte da nesten mer enn 10 timer om dagen, selv om jeg hadde skole, men dere bør da ikke skulke skole for å spille det. Så lenge du lærer deg på hverdagen på å bli bedre på ting du vil jobbe med, så går det fint. Men det er veldig mye satsing. Veldig mye. Så det har ingenting å si hvor mye du har spilt, liksom, hvor lenge du har spilt gamet. Om du liksom slutter å spille for en måte en uke eller noe sånt, så er det veldig dårlig, så du blir rusty. Det tar veldig lang tid å komme tilbake inn i gamet, spesielt Dota liksom. Så lenge du spiller og du finner ut på hva som gjør at du ikke kommer opp i rank, så blir du bedre til slutt. Etter bare 2,5 år ligger han altså langt foran alle andre norske spillere. Men er det kun egen innsats og dedikasjon som har fått ham dit, eller er det andre han vil takke? Shoutout til Alliance for å ha støttet meg for nesten 1 år nå, sammen med laget mitt, og shoutout til Monster for å gi oss energien til å stå våken alle dagene som har vært så lange og vanskelige, vet du. Og shoutout til Anna Patricia.